Kjolehopp alle sammen, og hjertelig velkommen til herregud, nå har vi gjort dette mange ganger, så nå skal vi gjøre alt sammen helt uvant for meg. Jeg er så god, så ekstremt god i Rocket League at jeg tenker vi må gjøre alt litt sånn nytt og vanskelig for meg. Så vi lager en ny preset nå, spiller en bil jeg aldri har spilt før. Den der, den har jeg spilt veldig, veldig lite. Den tar vi, og så designer vi den litt stygt. Vi tar noe random hjul som ikke passer inn, og en regnbue der, og så tar vi på den der. Babu! Vi stopper ikke der, vi går også inn her på options og tuller litt rundt her med grafikken for å gjøre det til en annerledes opplevelse å se dette spillet her nå. Dette er også på lista over ting Bye-Bye gjør som Nitma ikke har gjort før, men vi tar alt sammen ned på laveste grafikken. Ok! I dag spiller vi på PlayStation 1. Og vent her, vi kan ta litt mer settings her på kamera. Jeg vet ikke helt hva disse forskjellige tingene gjør, men vi prøver å endre litt. Og vi skrur på kamerashakes, det tok det veldig, veldig mange videoer før jeg skrudde av. Da er vi klar for å spille litt Rocket League anno 1998. Dette blir bra. Nå blir det ikke ranked, for å si det sånn. Vi finner en duel. Se, lyset lyser ikke lenger. Det synes jeg er litt festlig. Og vi har en match. Vi er mot Legend Fighters. Å nei! Jeg kan ikke se bilen engang. Ok, vi... Å, herregud, det her er jo... Det her går jo ikke an! Det ser ut som et ødelagt spill. Å nei, der. Jeg har ikke... Ok. Jeg har ikke sjans til å... Å nei, så skal han drive og være salty. Hvis han hadde sett hvordan jeg spiller akkurat nå, så hadde jo han kanskje forstått litt bedre. Ja, ok. Jeg føler at målet mitt blir å score ett mål. Altså, bilen kjennes mye treigere ut. Ok. Herregud. Camera distance height. Hvordan ser det ut nå? Nå kan vi i hvert fall se ballen. Det er bra. Det ser fremdeles ut som et tullespill, da. Der, vet du, der er vi på vei. Åh, men så kan jeg... Jeg har på ballcam, bare så det er helt klinkende klart, altså. Så det her er det jeg får med ballcam. Der fikk jeg se ballen. Åh, herregud, bilen kjennes så treig ut. Nei, jeg trodde jeg skulle bicycle hit den. Der fikk jeg bicycle hit den. Jeg er spent på hvor mange poeng jeg klarer å få totalt her. Jeg klarer ikke å se hvor bilen min er. Ah, det var nesten en utrolig nice save da. Ok, skal vi se om vi rekker å fikse på noen settings da. Jeg må ha kameraet mitt litt bedre. Så kamera angle, det er den som fucker meg, vet du. Der, vet du. Oi, åh. Se her, det her er ikke så verst. Det verste er egentlig FOV nå. Nå ser det fremdeles ut som et spill fra PlayStation 2. Men nå går det i hvert fall da. Og nå gjør det noe. Åh, fy søren, det var nesten. Ah. Åh, nei, jeg var så nær å score mål! Nei! Oi, den gikk ikke inn, faktisk. Hvor er ballen? Der er ballen. Nei! Vi var så nære! Jeg spiller Rocket League 1, han spiller Rocket League 10.000, da. Velkommen til 90-tallet, folkens. Sånn her var det å spille dataspill på 90-tallet. Nei, hva hules det? Jeg hadde ikke peiling at den gikk rett mot målingen. Winner! Jeg vant! Hurra! Hurra, mamma! Jeg vant! Vet du hva? Det var ille, men jeg følte ikke det var ille nok. Kan vi få det enda verre? Det er det jeg lurer på. La oss prøve å få det enda verre for en siste match, fordi det å prøve å gå tilbake til normalen, og det tror jeg ikke jeg kan klare. Jeg liksom venter meg til å spille på den måten her, og det er jo helt klart den beste måten å spille på. Så her er vi i mappa hvor alle disse settings her ligger. Og hvis jeg åpner opp det greiene her, så er det sykt mye weird stuff. Screen percentage. Hva kan dette være hvis vi endrer den til 80? Så kan vi jo se hva som skjer da. Nå har vi endret litt ting. La oss se hvordan Rocket League ser ut nå. Det endrer jo ikke noe særlig, egentlig. La meg ta en titt på nytt. A few inches later. Her tror jeg vi har noe!
Her ja! Fy søren, ok, greit. Dette blir veldig, veldig bra. Men det ser ikke helt bra ut, så jeg tror nesten vi må gå på garage, og så må vi må ha vårt fantastiske skin som beveger seg, sin bevegelse her, det er alfa og omega. Se der, ja! Wow! Ok, nå er vi klar for å spille en kamp, for å si det sånn! Findere matcher, jeg elsker hvordan menyen er helt fin, men alt annet ser helt forferdelig ut. La oss finne en duel nå. Oi, da er vi inne i spillet. Se på det her, da! Det ser jeg. Jeg klarer ikke å se noe som helst. Jeg vet ikke hvor jeg startet nå. Er det ballen? Ja, vi tok ballen! Ok. Hvor er målet mitt, da? Da kjørte jeg på noen boost, i hvert fall. Her er ballen. Ok, det her... skal godt gjøres å score på. Ok. Der scorete han. Det var veldig dumt. Bevegelsen er jo bare... Det ser helt idiotisk ut. Ja, ja. Vi får prøve å få til noe dank ass place, da. Ja, nå tror jeg vi ser målet hans på andre siden av banen der. Bare kjører vi rett på. Oi, sånn. Der rakk vi ikke frem i tide, for å si det sånn. Ja, ikke sant? Det her blir dritgøy. Jeg vet ikke hvor lenge jeg orker å gjøre det her, men kan vi redde den? Nei, det er... Ja, det var leit. Det var veldig leit. Han er en honorable dude. Han skriver ikke dritt til meg og sånne ting. Det skal han ha. Nå skal vi bare kjøre rett frem for å ta den her. Da kan det jo være at vi er... Ja! Jeg skorte! Nice! Å, herregud, det er det diggeste målet jeg noensinne har skort. Altså, der kommer jeg. Boom! Ja, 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 det er deilig. Det er veldig deilig. Å, herregud, jeg har klart å score. Hæ? Jeg har skort igjen! No problem, my friend. Hadde han visst hvordan setup jeg sitter og scorer på, eller setupen er jo fin, men hadde han visst hvordan innstillingene mine er, så tror jeg han hadde blitt veldig imponert av at jeg scorer, for å si det sånn. Selv om det bare var rett fra starten, der bomma jeg på ballen, noe som fort kan skje når du har disse innstillingene her. Og der skårte han. Ja, jeg tror, klarer vi å forhindre han å få 10 mål? Det kan vi jo se. Nå skal jeg prøve å bare stå i mål. Nei! Og siste sjanse på å score et mål, da føler jeg. Vi går rett frem. Knuser på! Åh, vi bommer på ballen. Well, I almost had you. Siste sjanse for å score mål. Åh, ja! Ja! Jeg scoret 3 mål! Det er helt fantastisk! Easy, easy. No problem, no problem. Jeg klarte å score 3 mål med den grafikken her. Det føles godt, mann. Det føles godt. Vel, det er vel egentlig runden over der. Tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Jeg håper dere digget denne grafikken her. Jeg gjorde så godt jeg bare kunne. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Si fra hvis dere vil ha mer Broken Rocket League, da. Jeg tror jeg skal prøve å finne tilbake til de gamle settingsa, men det var jo ganske bra settings det her, da. Det går i hvert fall bra på low-end PC-er. Ha det!